Jeg har jo vært lærer, og jeg husker elevene skulle ta vaksine, og så spurte jeg, vet dere hvorfor de skal ta den vaksinen? Nei, det visste de ikke. Og da fortalte jeg det, at jeg hadde hatt tuberkulose. Og det ble så stille i klassen at de kunne hørt den knappen og falt på gulvet. Når jeg sa at jeg ligger 1 år og 6 måneder bundet fast, det var noe de ikke kunne forstå, tror jeg. Det er meg, 48. Altså, da hadde jeg tuberkulose, men jeg var oppegående 17. mai. Men det var ikke så lenge etterpå det at jeg ble sengeliggende. I andre etasje hos oss så måtte vi leie ut til en familie fordi det var husnød etter krigen. Og der bodde en familie med tvillinger, og den gutten skulle en dag gå til besteforeldrene sine med ferskt brød som moren hadde bakt, og spurte om jeg ville være med. Jeg ble med, og besteforeldrene bodde i en av leilighetene her i det vi kalte for kineserkvartalet. Og så var det et lite kammers innenfor kjøkkenet, og der lå bestefaren dødssyk. Det er det eneste sted hjemme jeg har vært noen gang som har hatt tuberkulose. Jeg vet jo ikke om jeg fikk smitten der, men ingen i min familie fikk tuberkulose bortsett fra meg. Under lek senere, så ute i haven, så kom den gutten til å slå meg med en stor påk over ryggen, og det gjorde skrekkelig vondt. Etter det så begynte jeg å få sånn anfall hvor det var som knivstikk. Når legen kom med røntgenbildet hjem til oss og holdt det opp mot vinduet, så sa han, dette ble et langt lerret å bleke, og jeg husker alvoret i ordene. Man kunne aldri vite om jeg ville overleve eller ei. Vet du, tidligere så var det jo dødsfall enkelte ganger når det gjaldt den sykdommen. Man visste ingentingen. Jeg kan huske jeg kom til Kysthospitalet, jeg kan huske jeg ble båret inn. Kom inn på ei stue med 9 andre barn. Jeg kan huske jeg lå ved siden av døra inn til stue P. Og moren min måtte gå, men hun fikk lov til å komme igjen neste dag. Og neste dag så var det en gutt som ropte til søster og sa, Astrid ligger på siden hun. Og da satt hun spent fra rumpa. Da var jeg bundet i 1 år og 6 måneder, så jeg måtte ligge helt stille i senga etter det. Jeg kunne ikke engang leve på skuldrene. Dette er jo det gamle Kysthospitalet. Dette er tilbygg som har kommet nå. Men her var det en veldig stor veranda. Og så var det det var en renne med tak på. For hvis det ble brann, da skulle de bare åpne den døra inn til den renna. Men det vi brukte renna til når vi lå ute om sommeren, hvis noen fikk en mat som vi veldig lite hadde lyst på, så var det alltid en eller to som gikk oppe. Og da ble den døra åpna, var bare en krok, og så ble tallerkenen tømt ned i renna. Og når vi lå der om natta om sommeren, så hørte vi det rusla ned der. Og da trodde vi, for vi hadde ligget med den lille speilen vår og sett ned på bakken, og så hadde vi sett noen mennene gikk der, vi syntes de så veldig skumle ut. Da trodde vi det var noen veldig farlige mennesker i renna. Det var dyr selvfølgelig som var på hent av den maten. Jeg tror han het Dagfinn. Men da var han 4 år, og han ville ikke spise lutefisk. Han hadde tuberkulose i hofta, og han hadde gips rundt livet og ned det ene benet. Og når han ikke ville spise, så trilla han ut på gangen, og de store doble dørene ble åpna. Og vi kunne se at de holdt han for nesa og putta lutefisk inn. Kjørte han inn i heisen, slo de av lyset, ble det fortalt oss. Og så kjørte de ned i kjelleren, kom de opp igjen, trilla han ut,
puttet lutfisk i munnen for han, mens de holdt han for nesa, og sånn fortsatte de til maten var spist opp. Jeg må nok si det at i alle år så har jeg tenkt på det at på grunn av at jeg ble med dit til de besteforeldrene, så fikk jeg den smitten antageligvis. Og det har Gunn fulgt meg hele livet. Men når jeg så han igjen da, så slo det meg. Han var jo bare 8 år. Han var et barn. Og jeg må slutte å tenke sånn. For tilfeldigheter er det som har spilt inn, regner jeg med. Ja. Og det var en lek dette hendte.